Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger har regnene kommet tilbake. Litt sånn senere ettermiddag skal det bli en solpause, og så kommer det mer regn senere. Så skiftende værforhold er vel et godt ord for Stavanger. Dere ser radarbildet her, det ser jo ganske håpløst ut da. Men det skal som sagt komme et solgløtt også. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger og nyt solgløttet når det kommer. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødsel. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter den skap. Og det hedenskap, hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vetenskap holdt ut og utlovet ikke det.